Erik Lyng her. Hei, Feder Elias her. Nå vi i margarinfabrikken barnehage. Og skal spille en julekonsert for de aller minste. Det gleder jeg meg til. Jeg tror det blir sinnssykt koselig og ordentlig julestem. Santa's giving hugs out in the cold. Children singing carols to whom they love. I do what I can. I got my mama on the phone, but I can't feel Christmas till I'm coming home. It's the time of the year to be joyful, have fun and be hopeful. Magic appears and the bad things go away. So I'll close my eyes and see the firelight. Snow in the sky, the star is shining bright. I swear I can hear the angels sing, but can't seem to take it in until I go back to what I've always known. Guess there's truly no place like home. Truly no place like home. I guess there's truly no place like home. Truly no place like home. På at det jul. Jeg kommer hjem til deg. Om du vil ha meg nær. For alt som jeg ønsker meg, alt som jeg ønsker meg er deg. Hvis du er ensom i desember, så kan du bare ringe meg. For jeg vil bare være med deg. Når du ensom i desember, så kommer jeg med fly hjem. Jeg har så mange mistletegn. Ensom i desember.